Og så settes den ferdig sensitiviserte platen i kamera, og så er det klart for eksponering. Gjerne med lang eksponeringstid til å begynne med. Og vi ser jo også i noen av Ole Tobias Olsens bilder at når han har forsøkt å få disse fantastiske familieportrettene, så de som er uskarpe, det er som regel barna, for de klarte ikke å holde seg i ro så lenge som de krevde. Velkommen til Seabed Digital. Her skal vi gjøre noen små forsøk som du kan prøve hjemme. Tror du en isbit smelter fortere i luft eller i vann? Bli med hjem til kjøkkenet mitt, så skal vi gjøre et forsøk. Her har jeg isbiter. De er laget av vanlig vann fra kranen. Og luftet her inne, det er helt vanlig romtemperatur. Og det er også vannet oppi denne skåla. La oss putte en isbit her, og en isbit her. Jeg tror vi kan slå fast at det var isbiten oppi vannet som smelta først. Ha det bra! Du hører på en podcast fra Nordland Akademi for kunst og vitenskap. Ja, det er ikke vanskelig å slutte seg til det, Einar. Vi kaller altså denne samtalen for god tenkning i vanskelige tider, og undertitelen er filosofiens frigjørende egenskaper. I hvilken forstand kan du si at Arendts tenkning virker frigjørende? Hva har den betydd for deg i disse tidene vi lever i nå, da? Ja, altså, den betyr mer og mer for meg. Altså, jeg skrev min doktorgrad, og Martin Heidegger var veldig inne i hans filosofiske univers, og så oppdaget jeg Hanna Arendt. Den skifter farger. Den skifter jo farger. Blir grønt. Alt blir grønt. Men hvorfor? Den har bare et fargestoff som ligger over for å beskytte seg. Og det fargestoffet, det tåler ikke varme. Så når du har det varmt vann på, puff, så blir det bare borte, og så blir det bare grønt farger. Men det som har vært enda mer i media de siste årene, har ikke vært så mye et kappløp eller ressursene i nord. Der heller handler om stormaktspolitikken. At Norge egentlig er litt irrelevant sammenlignet med disse aktørene også i nord. At ja, Russland er måtte, den mest dominante aktøren i Arktis. USA har Arktis territoriet og har begynt å, eller Donald Trump har begynt å få øynene opp. Dessverre vil kanskje noen si, for Arktis. Og så har du selvfølgelig Kina. Verdens nye supermakt, som ikke er i Arktis, men som har interesser i Arktis. Så gjør vi det. Aha.
Hvis du en stor fisk og svømmer ned i dypet, så ser du opp mot overflaten, for det alltid litt lys der. Selv på natta, hvis det måned, så det lys der. Og så ser du en liten svart flekk, da vet du, oi, det en liten fisk. Jeg tror at det mange som Er det politiske reformer i USA de siste fire årene som går under radet? Før jeg går inn, kan jeg bare si en liten oppdatering. For jeg... Thank you so much. Thanks, everyone. Skål, Amerika! Tusen takk for at jeg får lov til å komme og snakke til dere. Dette er to ting som jeg gleder meg veldig til, og håper det ikke korona tok. Det ene var det å være med på valgsendingen, og det andre var å komme seg til Vesterålen. Han er så stor internasjonalt at jeg tror at man skjønner ikke hvor stor han er, og det er så rart han er så lite kjent i Norge. I Digermulen, her på... Der borte, om det sier. Der borte. Jeg var liksom, hvor er vi nå? Det er mørkt ute. Så. God dag, alle sammen. I denne podcasten så skal vi høre om den nordnorske samfunnsviteren Stein Rokkan og hans forståelse av politikkens territorielle dimensjon, som har fått økt betydning nå i de senere år. Mitt navn er Markus Buch. Jeg jobber ved Institutt for samfunnsvitenskap ved Universitetet i Tromsø, som da er en del av UiT Norge. Pat, vi skal spille litt, øve sammen, drikke litt kaffe kanskje. Det er fantastisk å ha en sånn pianist her på Melbo. Nå har vi laget litt fint til hos Løve her. Streichen, nicht vergessen zu streichen.